Det beste tipset til å få de organisert, det er å spørre de rett og slett. Jeg hadde sjekket i medlemssystemet på morgenen før jeg reiste ut at vi nærmet oss 40 000, men jeg var ikke så sikker på om at vi skulle klare det denne dagen. Men det er gøy å være den som klarte å få tak i dette medlem nummer 40 000. Det er skikkelig artig. Medlemmer som ble nummer 40 000 i Eliteforbundet møtte jeg på en byggeplass ute i distriktet. Han var ikke medlem, men han hadde tenkt på det en stund. Og etter at vi hadde snakket litt, så ble vi enige om at jeg kunne ta opp iPaden og logge meg inn på elovite.no og trykke på bli medlem. Så lå vi inn kontaktopplysninger og fikk han da registrert. Det jeg pleier å gjøre for å verve medlemmer er egentlig bare å snakke med dem. Det viser seg at de fleste som er uorganisert, de har aldri blitt spurt om å bli organisert. Så de aller fleste som jeg spør, som er uorganiserte, de melder seg inn.